helg igjen, vet du. Så da er jeg på plass igjen på det fantastiske løftebordet. Så jeg at forrige video det eneste sa jo det her eller husker jeg egentlig ikke. Men prøver ikke å hente meg så mye som jeg forrige nå. For at da sa jeg jo samme tingen til 100 ganger. Men ja, sånn er det. Litt ut av gamet, kan du si. Men begynner å plukke sånn her. Og så prøve å filme litt bedre og dokumentere hva jeg gjør og hvordan jeg gjør det, i stedet for å komme når den er ferdig. Men framskjermen her har fått det. Inntrykk der, og kanalen er jo helt ferdig som det ser. Det er døren her også. Her da går det jo opptrykt, sånn som var på den siden. Så der må jeg bytte litt. Hjulbåndet er jo dårlig. Nå må jeg jo skjære på den her også for å ordne det der. Men ja, jeg tror den videoen her blir sikkert litt timelapse da, for at det er veldig trasig å filme all slipinga og all sveisinga sånn. Det blir så langt. Tar så lang tid. Men jeg kjører på med litt timelapse, tror jeg. Og jeg prøver å være effektiv, så timelapsen ikke blir så lang. Men bra motivasjon og arbeidslyst, egentlig. Så da er det bare å fortsette. Så har jeg bil å kjøre ut om. Sånn, da har jeg fått demontert litt. Som du sikkert så da, så ble ikke sikkert så det viser på timelapsen. Her slår jeg skitt fast. Den er fastrøstet sikkert, men den er hjemme på ny kanal, så det går bra. Verst jeg vet er når folk skrur til å hengsle den der, i stedet for bare ta ut den bolten her, så bare løfte ut. Men det gikk jo ikke her da, så da ble det sånn. Så det blir jo litt trasig for meg når jeg skal på med døra her igjen da, for å se at ny kanal stemmer, men sånn er det. Det er egentlig bare en gang. Jeg må justere det. Og så, ja. Nå er jeg egentlig nesten klart å kappe ut, eller jeg er egentlig klart å kappe ut da, men på andre siden her så har jeg hatt på struktur. Steinsprut, nesten så Raptor, bare at det ikke er Raptor. Det vil jeg jo ha her da, så da må jeg ut med asfaltmatten. Det er sikkert kjeks der. Det tar jo litt tid, det gidder jeg ikke å filme. Jeg har ikke tørris, så da blir det... Oi. Så blir det varmepistol og vask bort limrestene etterpå. Men ja, det er ikke så lang tid å ta til alt. Nå er det også røstet her da. Så det må jeg fikse etterpå. Det er ikke så nøye. Må skjære at denne her. Egentlig så kunne jeg hatt hele denne ny. Men jeg vet ikke hva de koster, det har vi ikke tid til nå. Så den kapper vi her. Borer vi ut punkter, så kapper vi kanalen. Så tar vi til ytterdelen av den, sammen med jekkfeste. Siden det er en ny originalkanal, så er B-stolpen hel. Nå må jeg skjøte den der, og så tar jeg et overlapp, sånn at jeg bruker gamle ytterdel og ny innerdel, sånn at du får et sterkere skjøt der da. Enn hva når det er butt til butt.
Nå tanken igjen oppi bensintanken. For det er jævla drygt å ta den opp og ned. Men jeg måtte sette den opp igjen for å få flyttet bilen sist. Det rakk jo åpenbart ikke å bli ferdig her da. Jeg ser ikke for meg å bli ferdig sånn så sist heller. Nå har jeg byttet ene siden, og nå er det litt mer realistisk på hvor lang tid det tar. Jeg har vant til å bytte vengkanaler, og det tar jo ikke halvparten til tida. Jeg tror jeg hadde 46 timer ned på her når jeg byttet den andre inn. Ikke alle så like effektive da, selvfølgelig. Men jeg tror på at jeg får ferdig kanalen her i hvert fall i helga. Forutenom da noen sveisepunkt så er bakom her på siden av tanken. Men som dere så er det litt røst oppunder der. Og så er det sikkert litt røst oppunder bakstillingen. Skal jeg vel egentlig opp en ny bakstilling. For at jeg vil ha 188 diff med sperre og grove akslinger. Om jeg gjør det nå, da jeg kommer til å gjøre ferdig kanalene, og jeg kommer til å lakkere bilen eller om jeg bare grunner den, og så får den stå en stund. Men så tar jeg rundt tanken, sandblæs, røster, sveiser inn forsterkninger til travers og armer og sånne ting. Og så struktur og alt det der. Armhodet der, bak. Så det blir den i orden derfra og bak. Så må jeg ordne noe røst der også. Til og med at det kommer til å sveise noe, men vi får se. Så, ja. Det her var jo egentlig planen hele tiden med denne bilen her, at den skulle ordnes skikkelig, men steg for steg da. Det er ikke denne rekkefølgen jeg hadde planlagt i utgangspunktet, men ja, ting skjer, så ble det sånn, og så motorplanen gikk ikke sånn som skulle, og alt blir litt utsatt da, men til så kommer til stadiet der jeg kan bytte motor og bredden, så resten av bilen skal være veldig bra, får vi håpe. Så nå begynner jeg å ta asfaltmatta, og så tenker jeg skjære ut mye av kanalen før jeg tar kveld. Så begynner jeg på igjen i morgen tidlig. Men jeg skal prøve å oppdatere litt her etterpå. Lørdags, ikke morgen lenger da, type 12. Tatt ut mestparten av asfaltmatta litt grann her, men det trenger jeg ikke nå. Jakkfeste, altså det andre biten til det der, det er jo sveisa under kanalen. Det skjer ett punkt der, det er litt vanskelig å finne de andre. Så jeg tar det til fra andre siden, og så borer jeg hålet gjennom bare. Men de må ta for å få til kanalen skikkelig. Og så skal vi se her. Der er sveisa. Der. Og der, og så et punkt der. Inn der. Så er det noe punkt her. Men de er også litt vanskelig å finne, så jeg tar til her. Og så får jeg bare se hvordan jeg kapper her. Men jeg kommer til å bare kappe det sånn at jeg får til den biten her først, og så tar jeg og demonterer fra den siden her, i stedet for andre siden, for at det er litt vanskelig å se fester. Til å begynne med så skjærer jeg bare her, så tar jeg punktet etterpå. Skal jeg bruke punktsveiseren på alt der, utenom under dashbordet, for der er ikke plass til punktsveiseren, så der må jeg ta mye fra. Det sa jeg vel også på den forrige videoen. Ja, her har det vært juksa litt. Det skulle jo på EU. Men jeg gikk gjennom EU. Ja, kommer til å bare skjære under, sånn at jeg bare får til store deler. Og så tar jeg perskarbeid etterpå.
Jeg sa vel kanskje i går at den her må jeg skjære av her. Den må jeg perske til å ta til fint nå. Den var fastrøstet. Den er med på ny kanal. Ligger nye dører og kanal i bilen. Nei, i hengeren. Så jeg får ta den etterpå. Men nå, bare få skåre rent. Tror jeg tar en timelapse til det. Kjedelig, men det er bare noen sekunder, så det var bra. Så tar vi den etterpå. Ja. Nå kappet jeg da første. Jeg tok den her først da, så bare en punktbår, så bare gjør rent, ha på guffe, og så punkter den på igjen når nykanalen er på. Men jeg kappet også til fremre deler da. Jeg har ikke kappet under ennå. Den skal bare brette ned, så vi får se. For at ja. Bananske. Det her er ikke så ille, da. Det er bare litt overflaterøst. Jeg vet ikke hva det her sitter, men det er ikke så mye. Bak igjen her så er det ikke så ille, vil jeg tro. Den og gulvet er sikkert det er litt brunt der, men det klarer vi forhåpentligvis å få bort. Ellers så er det ja. Ikke spør om det. Mulig noen har bare skrudd på EU-er. Det er jo mulig det er med. Men det er jo det verste jeg har gjort med en bil, tror jeg. Jeg har aldri gjort noe så jævla før. Jeg kjenner mange andre som har gjort det. Her er jo en bit av en vannkanal som er skrudd og rutelimmet inn. Ikke mitt stolteste øyeblikk, men bilen skulle bli godkjent. Jeg hadde allerede nye kanaler liggende. Men ja, nå er det bare å få fjernet det her da. Inni her er en sveis så heller hengsler. Den må ta. Og så skal den byttes her. Så jeg kan bare kappe den her, bare til å begynne med. Få bort alt. Og så må jeg bare ordne den biten her ny. Håper jeg slipper unna å ordne noe der. Men det får vi se. Og så får jeg bare jobbe med bakover. Og de får være med på timelapse, så hvis det kommer på at den har lyst til å si, så filmer jeg. Ja, da har jeg kappet ut det som jeg vil bytte av. Og ferskt gulv og noenlunde ferskt på siden. Nå må jo slippes det litt og tilpasses. Så blir det byttet en bit her. Skulle sikkert ha en original, eller hatt nye som boksene her, men de er utgått, tror jeg. Får dem på eBay, koster ikke så mye, men det har vi ikke tid til å vente på nå.
sette i den før jeg tar demonterer resten. Ja. Nykanalen ligger her. Det blir fint å få på den om noen timer. Døren som skal på, og siste skjermen. Døra her er fra en M3-turingen jeg bygde i 2024. Den er død. Der har vi døra. Jeg har også bakdøren og breddinga. Andre framdøra er gåen. Den er knuset. Og det er bilen nå. Så jeg kjøpte meg døra til en fyr som sa at de var bra. De er alt annet enn bra, men de er bedre enn de som står på. Så den timen med fiksing der også. Grunnen til at jeg har tatt dem med hit nå, for at de har jo skrudd av hengslene. Sånn som jeg sa tidligere, at det er noe skit. Så jeg må ta hengslene fra seg her. Montere dem. Og så må jeg justere inn døren, sånn at de er da på plass der de skal være. Da kan jeg plukke døren helt i molekyler og rette dem og ordne dem, sånn at ting er strøkent. Ja. Grunne dem når det er gjort, sånn at de får stå norskstand eller på bilen eller noe mens de er grunnet. Stå lengst mulig, sånn at det får sette seg skikkelig. Og så få på lakk etter jeg har fått lakk på bilen. Ok. Så det står så langt. Skal slippe å tilpasse den biten her nå. Og så når den er tilpasset og klar til sveising, så tar jeg opp kameraet igjen. Så får de se hva som gjør det også, tenker jeg. Sånn. Som sagt skal jeg bytte den biten her etterpå. Men forholdsvis greit tilpasset. Litt større glippe her. Og jeg har bilen jævla høyt da. Litt glippe der også. Men det går bra. Kolvet her ser ut såpass fint. Da bare begynne punkt inn i der og få det på plass. Nå ligger den jo helt fint der, men den ser litt utom der. Så jeg må presse og styre her litt når jeg punkter, sånn at det her passer fint. Og når det er ferdig, så må jeg enten skjære ut det her, for at i hvert fall den biten her må være i orden når nykanalen skal på. Jeg tror kanskje jeg tar det til slutt før den skal på, for at jeg vil få til det her og få den på. Hent sveiseapparatet, få sveiset på det her. Videoen her tror jeg begynner å bli ganske lang allerede, så jeg orsker ikke å... Det er bare en masse punkting. Kan heller vise dere hva som ser ut når det er ferdig. For at jeg skal ikke ha noe sveisekurs innpå her. Tar den her etterpå. Hei! Litt utsikkert. Ikke bry oss om den. Sveisa. På innsida. Må slippe å være pyntet på, selvfølgelig. Den her skal være der. Men siden den er meny på underkanalen, så har den byttet der. Så har jeg skåret den løs. Ja. Han er bare festet der, der, to der, egentlig. Faget så godt under. Ja, det er egentlig bare å fortsette å skjære ut bak gjennom. Jeg tar punkter. Nei. Skjære av ytterdelen, og så tar punkter. Tenker jeg. Så må jeg ta med hjulbunnen, halve. Men det går fremover.
Riv dette her. Ta. Jeg husker ikke om jeg visste det på den forrige, men det trenger jeg faktisk ikke. Jeg tar punkter på baksiden. Kapper den cirka her. Det er der den nye inn er skjøtt. Og så bruker jeg punktsveiseren. Punktet sammen igjen, og så halvsveiser vi over her. Så er den så god som ny, tror jeg. Men ja, han har vært her noen timer nå. Jeg skal ha på, i hvert fall prøve på denne kanalen før jeg drar herfra. Det var en lang dag, mye film, mye prat. Så jeg får bare fortsette og rive til, og så oppdaterer jeg etterpå igjen. Jeg har ikke slippet det her, men jeg har slippet alt her. Og under her. Er det jo litt sånn halvgrov røst her, da. Jeg prøver å ha på noe røstmelk, noe guffe, skulle jeg si, så heller vel i mange år til. Bilen kommer ikke til å se så mye salt lenger, regner jeg med. Underskjellsmasse, kanalen går hit når den er ferdig sveisa. Sveisepunktet er her. Akkurat i kanten. Så har vi så mye å ha på nytt. Skal slippe rent mer her, men nå kan jeg egentlig prøve på kanalen, da. For at der oppe er det jo tatt av innerdelen. Ja. Ligger haugen her noe sånt. Gjør den ikke. Den ligger oppi der. For at den dyngste selen sitter fast inn. Her skal kappes bort litt mer. Der ser jeg selv på kanalen. Hvor hen? Her skal vi jo kappe bort cirka til hit. Nå vil jeg sette på kanalen for at når det hålet her matcher akkurat, den her matcher akkurat, skal den matche der oppi og der, og ligger flatt her. Da ser jeg at den er på plass. Kan jeg skru den fast, hukk på døren, så at alle gliper stemmer. Og når de gjør det, så er det egentlig bare å gjøre rent, ha på sveiseprimer og så videre, og så sliper rent alt da, der det skal sveiseprimer, og der alle punkter er. Både på bilen og på kanalen. Ha på karosserilim der det skal karosserilim på. Her blant annet. Og så litt baki her. Karosserilim. Så er det bare å sveise den fast. Da. Slippe sveiseren. Spakle. Ha på kitt og struktur. Vips, ferdig. Kjempeenkelt. Ikke riktig så enkelt. Jeg skal hente kanalen, senke ned bilen. Og så skal vi prøve å sette den på. Se hvor det bommer på første forsøk. Prøve å filme at det er på en fornuftig måte. Så de ser hva jeg holder på med. Men det er ikke så lett. Det kan jeg ikke. I teorien så kan jeg sprette nesten rett på nå. Det gjør den sikkert ikke. Gjorde noe egentlig, ja. Ikke så halvgærlig. Men oppi her så har vi ikke problem.
Så. Nesten helt perfekt linet opp her. Ser nesten ikke det hålet her. Kanten her er helt fin, utenom litt her. Her er... Nå ligger det oppå kortene her, så er den ikke helt innpå her. Det er fordi at den ligger dobbelt her. Det ytterskallet her, det er jo med hele veien, men jeg vil bruke mye til originalet. Så nå må jeg finkappe den her litt. Da må jeg ta i flere runder for å få det her til å passe perfekt. Den her er 3 lag til. Så er det sikkert her. Ja. Skal vi se. Så har du innelaget, og så har du laget i midten, og så er den her som ligger utenpå. Så nå tar jeg til det som er utenpå, på den her. Så du bruker den i stedet. Så kapper jeg ikke i det midtelaget, men kapper jeg i det ytterlaget. Om den er laget for å sveise butte, vet jeg ikke, men jeg synes ikke det er en sikker bilskadereparasjon. Nå er ikke bilskade her da, men jeg vil kappe der, ta til ytterlaget, og så ha et overlapp. Jeg tror på andre siden så er et overlapp på 20 cm. Jeg tror det er 15 så er kravet, men det er jeg ikke 100% sikker på. Men jeg tar av en del av ytterlaget her nå, og så ser jeg hvor mye jeg må kappe av den der, men jeg skal bare slippe ut noen punkt og snitte over. Det gidder jeg ikke å filme. Så tar vi opp kameraet når vi ser om ting passer bedre. Hei, Vera. Hei. Ja. Jeg er tilbake igjen. Tilbake her, ja. Den videoen der ble veldig lang, så det er med fra fremtiden nå. Så avslutter jeg denne delen her. Der blir del 1. Resten blir del 2. Og med tanke på hvor langt jeg kommer nå, så blir det sikkert kanskje også en del 3. For at videoen ikke skal bli for lang. Det begrenser seg hvor lenge dere gidder å se på det her. Så ja, avslutter jeg her. Ser dere på neste. Mest sannsynlig neste uke.